Ay, no me especificas. Som står innatt så er det blåsene der ute. De ligger inne i isen. De fleste båtene, vet du. Ja, nå har vi gått opp den bakken der, så står bilen nede i enden der. For det er en bom, ikke en bom, men en port på den veien vi skulle inn, så da men det så ikke jeg på det kartet, GPS-kartet. Så nå vi måtte vi opp bakken her og gå ned den sideveien som er her nede. Du vet noe. Se på de der treene der. Det er en lang slingplante. Det er i hvert fall noe lyd innenfra der. Jeg kan ikke si du ser det nå, men det er bare jævlig glatt å komme seg ned hit på joggesko. Det spørs om jeg kan nå opp der etterpå da. Så vi går opp på den steinreisen der. Så venter jeg forsiktig nå på den stien. Her. Det er en gammel garasje. Der går det røret opp. Opp til en dam, tenker jeg. Med litt vann eller noe. Og så en sånn tømmerventil der, ser ut som. Skal vi gå bort her. Der, ja. Hører du vann gjennom de røde her nå? En gammel pionerjolle, sånn hadde jeg før. Det var guttunge, den der er sprekt på midten, tror jeg. Er det noe som feiling på hva det her er for noe? Den har nok ikke ligget her i et par år, skjønner du. Har du sett den her da? Tornebusk, vet du. Jeg møter det. Der, ja. Det er noen eldgamle greier her. Det ser ut som en bjelle eller en pumpe eller hva det er. Se. Det er bildet han, da. Greit, skal se en takte lenger ned. Hvis du kan holde den stabilt. Sånn, ja. Sånn har vi vei mot andre enn av sagbua og mot fabrikken. Jeg gidder ikke å gå inn der, for at det ser ikke farlig ut å gå inn der, men jeg gidder ikke. Thank you.
skal ikke jeg gå inn, men det strøm på her også. Her går turbinen ned da. Her så var det du gjør vel ikke hva tog. Ser ikke noe. Det er på noe åpent oppe med in there.
Etter det jeg vet, så snakket jeg med en som gikk tur her, så han sa at dette er privateid. Så... Jeg prøver å gå her utenom på revet. Se... Sitter litt fast her, altså. Greit. Thank God for this selfie stick. Takk Gud for at jeg har den der selfie sticken her. Hadde jeg vært her i fjor, hadde jeg vært litt ledet på omtrent. Men det var jeg ikke. Da skal jeg bare gå en runde til her nå, så er jeg ferdig. Jeg kom ikke inn noen steder, men jeg fikk filmet inn gjennom noen åpninger. Det beste jeg kunne få på nå, det er privateid. Men det er ikke min feil, det er ikke noen sin feil. Det er bare at jeg var litt sent ute. Nå slipper jeg å gå denne skumle brua bak der igjen. Så er det en vei her, vet du. Bak der. Ja, da veier jeg mye med kameraet. Hva er det derifra? Der også er det en åpning, ja, men det kommer ikke inn der. Så nå skal jeg opp denne jækla bakken igjen. Skal jeg se. Høyspennende lysfare. Hvis det er bakken her snart.